Hei. Har du lyst til å møte meg? Hei. Jeg har noe viktig å fortelle deg. Kjempeviktig. Klem PK. Hjerte, hjerte. Å, Gud! Nå skjer det. Nå skjer det endelig. Han har innsett at han elsker meg. At det er meg han vil det livet sitt. I gode og onde dager. Til døden slåss ad. Ja, bryllupet må vi kanskje vente litt med, for jeg er både norsk og engelsk i dag, men... Nå blir det rekkehus på Jakobsli. Stasjonsvogn og bikkje og 2 barn. Og nå kommer alle mine drømmer i oppfyllelse. Tenk at den valgte meg, da. Den eneste single gutten på katta som var han. Det er jo nesten større sjanse for å vinne i lotto med de gale kjerringer som går på den skolen her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Det er nesten for godt å være sant. Hei. Fikk du meldingen min? Ja. Jeg vet nøyaktig hva det er du vil si. Gjør du det? Ja, jeg har hatt en liten mistanke om det her i veldig lang tid nå. Har du? Det er så fabelaktig. Så du synes ikke at det er litt brått på, da? Jeg har hatt lyst til å si det selv. Nei, jeg har ventet på det her i så lang tid. Men... Ikke gjør så mye ut av det, da. Det er jo ikke så stort, liksom. Ikke stort? Det her er jo fantastisk! Vi må feire i kveld. Hæ? Feire? Nei. Ikke overdriv, da. Men vi kan i hvert fall gå ut og spise. Og så kan vi prate ordentlig sammen. Du og jeg har så mye å prate om, Paul Kristoffer. Det her er et vendepunkt i livet vårt. Wow. Ja, kanskje det. For jeg må innrømme at jeg ikke greier å slutte å tenke på Thor. Siden jeg var i badeshorts i sommer, har bare festet seg på nettene min så for alltid. Hva mener du? Ja, du vet Thor i latinklassen. Han har nettopp farget håret. Og så synes han kler seg så bra. Han er bare så gjennomført, altså. Hva snakker du om? Hæ? Er det noe heller med Thor? Synes du ikke at vi passer sammen? Men... Han er jo perfekt, Sunniva! Er du homo? Ja. Det er det vi har snakket om hele tiden. Men jeg vet ikke hva som skjer. Var det grønnere på andre steder?
lave tid og